Jeg føler på en måte at jeg mistet meg selv litt. Litt som deg. På en negativ måte. Jeg tror ikke jeg er den eneste. Jeg er lei folkeblikket og de vurderingene du gjør av meg. Jeg er lei av den moralen du tvinger på meg. Og de retningslinjene du bestemmer. Jeg har egentlig bestemt meg for at nok er nok. Jeg er lei av ikke kunne si det alle egentlig mener. Men som ingen tør å si.